holde den som en baby, det ikke det som best når du har så store klør? Hæ? Dette det vi får i reservatene over tid. Så jeg veldig, jeg spesielt interessert i reproduksjon og hvordan bestandene fyller på seg. Det jo selve bærebjelken, egentlig alle arters bestander jo nettopp sex, hvordan de reproduserer seg. Men jeg, litt mer enn bare akkurat hvordan de gjør det, så jeg mest interessert i hvem de velger. Øyne opp for de siste årene, at kan komme litt i konflikt med hvordan vi driver med fiske på dem. Ja, for det en attraktiv hann. Dette en veldig attraktiv hann. Han jo, nå jo han over maksmål, sånn ute i de frie på utsiden av reservatet her, så vil jo han være fredet, men det veldig... Han jo innført i 2017, ja. Og vi har jo et minstemål, og jeg tror vi alle sammen klar over det at hun med bestanden vår nå, den har vært kraftig fisket med i og det har resultert i at stort sett så finnes det en del unge og veldig store da, i flere områder langs Dagerettkysten. Ja. Og det veldig sjelden å egentlig finne sånne store, flotte karer som dette her. Ja, for de mer på... Som 27. Dette en helt vanlig hummer du kan fange med hummerfiske. Ja. Det det. Men det som litt trist da, og tilbake til dette med reproduksjon, at vi vet at hundene her, de ganske kresende egentlig. De vil helst ha en, de på utkikk etter en stor hann, og ikke hvilken som helst hann heller. Han skal være gjerne større enn seg selv, og han skal gjerne ha spesielt store klør. Så ikke bare skal han være veldig stor i kroppen, men han skal ha også veldig store klør i forhold til det som størrelsen tilsier. Ja. Dette egenskaper som kjempeattraktive, det det som gjør en hann attraktiv da, for en hund. Ja. Problemet, og det hvor vi kommer inn i denne konflikten mellom fiskeri og reproduksjon, at vi har nå sett at de hannene som har en litt spesiell stor klo, ja, de har også større sannsynlighet for havne i tegnene og bli fisket. Ja, ok. Det noe grunn til det? Grunnen til det litt sånn spekulativt nå. Ja. Vi må rett og slett gjøre en del sånne avfallstudier og filme med tegner og ser egentlig dynamikken på hva det som skjer, men det vi vet at disse her, disse hannene med store klør, de alfahanner. De tar antageligvis hevd over tegna, fordi den har jo angene, ikke sant? Mm-hmm. Og så hindrer de andre å komme inn, eller de kaster de ut. Så de har liksom bestemt seg for at den tegna der skal jeg ha. Kanskje fordi de trenger det, fordi de trenger faktisk mer mat og så antageligvis, ikke sant? De investerer jo mye i de klørene. Men det gjør jo de veldig sårbare da. Og det jo akkurat de samme hannene som hundene vil pare seg med. Ja. Så har vi jo konflikt. Ja, ikke sant? Ja. For de går først i tegna. De går først i tegna. Så vi ser jo det for eksempel at i de verneområdene som vi har nå kommer, det som vi studerer veldig mye, der ser vi at en hummer da, har ca. 8% større klør i reservatene enn tilsvarende like store hummer på utsiden. Men det gjelder bare for hannene. Det bare hannene, ja. Det bare hannene. Det ikke noe forskjell på hundene. Så klør for hanner spesielt viktig. Det viktig, ja. Ja. Så tøtt. Så dette her jo litt sånn interessant da. Vi jo litt sånn i... Vi tenker jo at, ok, vi er superfornøyde med at vi nå har fått et maksimalt hummer. Ja. For det betyr at vi... Ja, for det for å passe på de. Det for å passe på de store dyrene, gi de et sånt fripass. Ja. Når de da endelig når 32 cm, så blir de pensjonert. Ja. Ikke sant? Og da får de faktisk får et treningsstempel for livet. Og det skal... Altså, en ting store hoer, men hvorfor trenger vi passe på de store hannene? Det jo fordi de de attraktive partnerne, som hundene gjerne vil pare seg med. Ja. Og vi tror jo at de har noen egenskaper, foruten det fysiske her som man ser, store klør og stor kropp og sånn, men de har jo bevist at de evner å kunne overleve lenge da. Ja. Man tenker jo gjerne at de også har en del kanskje egenskaper på genetikknivå, som gjør de veldig rustet og i stand til å møte fremtidens utsikter. Ja. Spesielt når vi tar på klimaendringer, så det spesielt viktig å ta vare på et stort, bredt genetisk grunnlag på populasjonen. Ja. Og når de har da evner og vist at de faktisk kan ork og ressurser til å investere spesielt store klør, ja, så tenker vi at de har spesielt god genetikk. Ja, ikke sant? Så kan man jo begynne å spekulere, ok, maksmålet, det redder jo de store bare på lengde. Vi tar ikke vare på klør. Nei. Men det reservaten kommer litt inn her da. Ja, ikke sant? Ja. For der kan de vokse her.
de fredag, og nå har vi vel per dag sånn cirka 52 hummerreservater langs kysten vår. De små, men vi vet at de fungerer selv om de små. Ja. Og de kan fungere som sånne pumper, banker hvor rentene spiller ut over, og genene og så alt. Alt får liksom få lov til å foregå litt mer naturlig over tid i de reservatene. Ja. Og tanken da at de kan kunne på en måte fylle på både store individer når de begynner å fylle seg på innsida, men også ikke minst larver og egg. Ja, for de spres jo... De spres med strømmen. Ja. Ja. Så da blir genet ivaretatt. Ja, det tanken på. Ja, vi gir han litt skygg og vann igjen, stakker. Ja. Kan sette han ut igjen. Nei, jeg må måle han ferdig først. Vi må måle ferdig. Jeg må måle han ferdig først.